Nå skal vi se på seinmiddelalderen i Norge, altså den siste perioden av norsk middelalder. Viktige emner: svartedauden, Kalmarunionen og reformasjonen. Seinmiddelalderen i Norge innledes rundt 1350 med svartedauden og avsluttes med reformasjonen i 1536-37. I denne perioden går Norge fra å ha en storhetstid, norgesvelde, til å bli stadig mer svekket. Et annet kjennetegn er at tyskerne, eller hanseatene, dominerer stadig mer av handel og politikk i Norden. Denne illustrasjonen viser viktige handelsvarer og handelsruter nord i Europa, i tillegg til en rekke hansabyer nord i Tyskland. Her ser vi at hanseatene hadde kontor i Bergen, for eksempel, der de var veldig involvert i eksport av fisk sørover på kontinentet. Og så kommer vi heller ikke utenom svartedauden når vi snakker om seinmiddelalderen i Norge. Svartedauden er som kjent en pestepidemi som herja i Asia og Europa. Den tok livet av rundt 75 millioner mennesker. Svartedauden kunne inntreffe som en byllepest, som ga byller på huden, eller lungepest, som hadde enda høyere dødelighet. Som regel døde ofrene etter 3-5 dager. Denne typen pest er fortsatt ikke utrydda, og denne pestbakterien smitter fortsatt mennesker i bl.a. Russland. Og tidligere så trodde man at det var rottene som hadde skyld i å ha spredt svartedauden. Men i dag har rottene blitt frikjent av norske forskere. Antageligvis var det menneskene selv som spredte pesten. Svartedauden og befolkningsnedgang. Folketallet i Norge på 1300-tallet, altså før svartedauden, ble anslått til å være fra 350.000 til 440.000 mennesker. Og studier viser at 60% av gårdene i deler av Norge ble lagt øde i perioden 1350 til 1500. Altså slike gårder som vi kaller for ødegårder. Derfor så tror vi at befolkningen ble ca. halvert på grunn av svartedauden. Og så er det ikke bare svartedauden som står ansvarlig for befolkningsnedgangen, men også andre pestepidemier og sykdommer. Først etter år 1500 begynner folketallet i Norge å stige igjen. Men til tross for at svartedauden var katastrofal og hadde mange uheldige konsekvenser, førte med seg store tap av menneskeliv, så fikk faktisk bondefamiliene bedre levestandard i perioden etter svartedauden. Dette var en følge av at jorda ble lagt brakk etter svartedauden, så ble god plass for de overlevende bøndene som kunne overta ødegårdene etter de som hadde blitt rammet. Staten derimot fikk det noe tøffere etter pesten. Færre innbyggere ga mindre skatteinntekter. Kjerka greide seg i grunn greit som landets største jordeier, men norsk adel og det norske riksrådet ble svekka. Og sånn ser Norge, Sverige og Danmark ut når vi kommer inn på 1300-tallet. Og nå skal vi se litt på den prosessen som fører til at disse tre landene blir samlet i en og samme union, nemlig Kalmarunionen. Kalmarunionen varte fra 1397 til 1523 og bestod av Norge, Sverige og Danmark. Utover på 1300-tallet ble det gjort flere forsøk på nordisk samling under én trone. Og i nesten hele perioden 1319 til 1814 er Norge i union med ett eller flere av de nordiske landene. Den siste helnorske kongen, Håkon 5., hadde kun en kvinnelig arving da han døde i 1319. Og datteren hans, Ingebjørg, gifta seg med en svensk adelsmann, og deres sønn, Magnus Eriksson, ble konge av både Norge og Sverige. På 1300-tallet foregikk det en maktkamp om tronene i de tre skandinaviske landene, mellom ulike dynastier. Dette resulterte i flere ulike unioner. Mot slutten av 1300-tallet var særlig dronning Margrethe av Danmark en pådriver for en union mellom Danmark, Norge og Sverige. Margrethe får innsatt en mindreårig slektning, Erik av Pommern,
som konge av Norge og Danmark i 1387. 10 år senere, i 1397, får hun Erik innsatt som konge, også i Sverige, ved hjelp av militær maktbruk. Kalmarunionen er et faktum, og i realiteten styrer Margrethe selv unionen, siden Erik, eller Bogislav Vratislavsson, som han egentlig het, fortsatt var for ung til å styre. Kalmarunionen ble bundet sammen av sterk kongemakt. Riksrådene ble svekka til fordel for tronen. Først med Gustav Vasa i 1523 trakk Sverige seg ut av Kalmarunionen, etter årevis med uro og forsøk på svensk selvstendighet. Det toppa seg i år 1520 for svenskene med det såkalte Stockholms blodbad, da mange svenske adelsmenn ble slakta ned av kongemakta. Norge på sin side var i union med Danmark i perioden 1380-1814, og fra reformasjonen i 1536-37 nedgradert til en provins under Danmark. Reformasjonen er en svært sentral hendelse i norsk og europeisk historie. Reformasjonen starta med munken Martin Luther i dagens Tyskland tidlig på 1500-tallet. Luther protesterte mot den katolske kirka og måten de tjente penger på ved salg av avlatsbrev, kort fortalt å kjøpe seg til frelse. Luther starta en reformasjon av kristendommen, noe som satte Europa i brann og førte til et religiøst nord-sør-skille på kontinentet. I Danmark-Norge kom reformasjonen i 1536-1537. Den protestantiske kongen Christian den tredje ble konge av Danmark-Norge i 1534, etter en strid om tronen. Christian innførte reformasjonen. Kjerkas eiendommer ble beslaglagt, biskopen arrestert, og kongen ble selv leder for kjerka i landet. En konsekvens av reformasjonen var også at Norge ble en provins under Danmark. Christian den tredje fjerna både den norske katolske erkebiskopen og det norske riksrådet, og med det var Norge et såkalt lydrike under Danmark. Norge mista altså både sin religion og sin selvstendighet i 1536-1537.